Hei alle sammen, og velkommen til denne programmering 2-forelesningen. Jeg Lars Emil Knudsen, lektor ved Høgskolen i Østfold. I dag skal vi ta en titt på hvordan vi kan skrive til filer i Java. Enkelt og greit, hvordan klassene der fungerer, og hvordan vi kan skrive til filer. Da skal vi se på litt fil-lesing og skriving. Jeg skal snakke litt om persistent lagring. Det er ofte man har behov for å lese eller skrive en eller annen form for data når man utvikler en applikasjon. Jeg kan svare på det spørsmålet først. Har du en liste over alle former for kode som kaster en exception? Og en teoretisk kategorisering sammen med omfang og prinsippet bak slik som IOE-feil? Jeg kommer til å linke opp til dokumentasjonen til Oracle, som også har på en måte en teoretisk gjennomgang av det konseptet jeg har snakket om nå. Det finnes også lister over de exception-klassene som finnes i Java, som gir en liten indikasjon på hva som kan kaste exceptions. Men bortsett fra det, så vil man måtte se på de klassene etc. man bruker når man koder, og se om de kaster exceptions. Så man vil på en måte se kode i Java som kaster exceptions når man bruker det. Eller se på dokumentasjon. Som et svar på det spørsmålet. Persistent lagring. Det er ofte man har behov for å lese, skrive en eller annen form for data når man utvikler en applikasjon. Enten er det å skrive til fil, lese fra fil, og noen forskjellige scenarier. For eksempel, hvis man har noe enkel informasjon om brukere, man skal utveksle med et annet system, eller lagre til fil, man skal ha en annen oversikt over bursdager, som er litt nedganger. Typiske rapporter, generering av rapporter basert på et eller annet. Jeg vil ha alle studenter som har bestått arbeidskrav i det faget her. Da vil du kunne generere en rapport som gjør det, og da vil du ha en eller annen form for filskriving, lesing. Sende data mellom systemer. Det er overraskende vanlig å gjøre det via en eller annen form for fil og filutveksling. Og da kan det hende det også innebefatter noe kryptering og dekryptering og sånne av dataene, men du vil som regel lese og skrive til fil. Konfigurasjoner, lesing av konfigurasjoner, oppdatering av konfigurasjoner er vanlig, har jeg i filer. Spill har jo mye det, så du kan tweake settingsa til spill i noen konfigurasjonsfiler, for at det samme konfigurasjonsoppsettet skal fungere til neste sesjon, og informasjonen om det blir lagret. Det enkleste formen, eller enkleste, men vi har flate filer, som er ustrukturerte filer, typisk vanlige tekstfiler. De har ikke noe strukturert form for å lagre data, men er bare en eller annen tekst. Og det kan det enn vi ønsker. Så jeg har et lite utdrag, som er litt borsomt. Så tidligere, hvis man ikke brygget øl, så kunne man bli landsforvist. Så alle som hadde en gård, var tvunget til å brygge øl. Slik er det ikke lenger, men man har godt av å brygge litt øl likevel. Når det kommer til Java, og fil-lesing og skriving, så har vi noen forskjellige klasser. Det finnes en del av dem som til dels kan være litt forvirrende, men jeg skal prøve å dele opp og fokusere det så godt jeg kan. Vi har to hovedkategorier. Vi har byte-strømmer. De leser og skriver i form av bytes. Og en indikasjon på at klassen gjør det, er at hvis det er stream i navnet sitt. Så du har for eksempel input stream, da får du en eller annen input i form av bytes. Output stream
Du får en eller annen output i form av bytes. Deretter har vi også character stream, så den leser og skriver hele characters. Og en indikasjon på at den klassen her gjør det, er at det har reader eller writer i navnet. Så du har reader, writer, file reader, file writer, og lignende. Så vi skal bruke noen av disse nå, for å se litt på begge to, og samtidig også få sett på exceptions. Så det vi skal gjøre er å lage en leser, som leser tekstlinjer fra konsolen, så vi skal nå bruke en ren input stream reader. Og så skal vi sjekke en eller annen string som vi skriver inn til konsolen, som gjør at vi kan avslutte programmet vårt. Så vi skal lese inn tekstlinjer fra konsolen, kunne avslutte den prosessen der at vi skriver inn, og skrive hver linje vi skriver til fil. Slik som dette her. Dette er en test. Dette er dette er nå med et nytt skriveprogram. Vi bruker konsolen til å skrive. Og så avslutter programmet og skriver avslutt. Så et bitte lite program som leser data inn fra konsolen og skriver det til fil. Så skal vi se hvordan det gjøres i Java. Så da hopper vi over til code. Et nytt prosjekt. Ikke noe spesielt her. Ok, så vi ønsker å kunne plukke opp input fra konsolen. Så vi ønsker å kunne skrive i konsolen direkte. Og da har vi jo noen innebyggede klasser for å lese input-strømmer, og for å skrive til fil. Men vi kan begynne med å lese fra konsolen. Det kan vi gjøre med noe som heter en buffered reader. Buffered reader, i stedet for input stream reader, som vi også skal bruke, gjør at vi kan lese hele linjer med input, fremfor en og en karakter. Så den bufferer opp en og en linje frem til vi klikker enter, typisk. Så vi lager et nytt slikt objekt. Alt er jo stort sett objekter i Java. Og så lager vi et nytt buffered reader-objekt. Og her ser vi at den tar en reader som input. Og nå vet jeg at jeg skal få en input-strøm fra konsolen. Ja, da har vi en klasse som heter input-stream-reader. Som gir oss som arver fra reader-klassen. Så dette er et reader-objekt som buffered reader tar. Den igjen, bare for å gjøre det enkelt, altså input stream reader tar denne input strømmen og gjør det om til data som buffered reader kan lese. Vi har tidligere brukt system out og system at println, som sier at hei, vi skal printe noe til system out. Men her skal vi lese fra system in, som er en input stream. Så vi har en sånn lite sammensurium av klasser her, hvor konstruktørene tar andre, så vi kunne lagd denne input streamen som et objekt før og sendt inn til buffered reader, men det her gjør det mulig å lese fra konsol. Vi kan jo legge opp til at vi skal skrive til fil med det samme. Og da kan vi bruke file writer. Filskriver. Og den trenger i hovedsak en ting, og det er en filsti eller et filobjekt. Så hvis vi ser på overloaden av konstruktøren til filewriter, så ser vi at den kan ta filename. Den kan ta filename og en boolean for append, som er den vi tenker å bruke, fordi vi ønsker å skrive hver nye linje til denne fila. Vi ønsker ikke å gjøre en stor skrivesesjon, men å appende hver gang vi skriver til den. Alternativt, hvis vi allerede har et fileobjekt, så kan vi sende inn det i stedet. Så vi kan lage et fileobjekt først, og så sende inn
det i stedet, eller vi kan sende inn filnavnet, filstid, og så vil den lage fileobjektet selv. Og så har den også litt oppsett for hva slags charset man bruker, men jeg tenker at vi ikke gjør noe med det nå. Så vi kan skrive en liten novelle, for eksempel. Nå skriver jeg ikke noe filstid, og da vil den her legge seg i root av prosjektet. Det ser vi etter hvert. Og så sa vi at vi ville appende, så vi sier at vi vil legge til i slutten. Så vi må gjøre det. Og nå ser vi her at når vi oppretter dette file writer-objektet, så sier den hei, du har en eller annen handle exception, som er en IOE exception. Så vi må håndtere den feilen vi eventuelt får fra dette filskriver-objektet. Så det vi kan gjøre da, er å lage en try-block. Slik. Og det betyr bare at vi skal prøve å gjøre det her. Nå skal vi også gjøre mer inni den try-blocka. Men hvis det skjer noe feil, så må vi også fange det opp. Og når vi skriver en catch, så må vi også definere hva er det vi skal fange opp her. Og da, hvis vi begynner å skrive exception, så ser vi at vi har en hel rekke exceptions, runtime exception, arithmetic exception, class not found exception, bla bla bla, mange exceptions, number format, null pointer, masse innebygde exceptions i Java. På toppen av hierarkiet så har vi bare vanlige exceptions, men nå ønsker vi at, hvis vi så på denne meldingen vi fikk, så vi at vi hadde en unhandled IOE exception. Så det er en IOE exception vi vil fange opp her. Og da har vi også en system error println, så hvis den feilen her skjer, så printer vi bare ut feilmeldingen vi får fra IOE exception. Vi kunne her skrevet system out også, men error kan potensielt skrives til andre steder enn konsol, men stort sett så er det til konsol. Ok, så da har vi en eller annen form for håndtering her av det å skrive til fil. Ja, så vi har for å få data inn fra konsolen, vi har en klasse for å skrive til fil, så da har vi alle objektene vi trenger i den konteksten. Vi trenger et par hjelpeting til i denne prosessen. Vi trenger en string som kan holde på den teksten vi har lest inn, så den linja vi har lest, så trenger vi en string-objekt for å holde på den. Og så kan det være fornuftig å gi en eller annen output til brukeren. Skriv tekst, avslutt, for å avslutte. Så sier jeg noe om hva man må skrive for å slutte, stoppe applikasjonen. Ikke kanskje skrive tekst korrekt. Så da har vi de objektene vi trenger. Vi har filskriveren vår. Så det vi kan gjøre da, er å lage oss en while-løkke. Det har vi jo ikke gjort så mye. Men vi kan si at vi skal lese tekst, så lenge den ikke er lik avslutt. Så da får vi oss en evig løkke, helt til lest tekst er lik teksten avslutt. Og det vi skal gjøre inni her, det er å si at lest tekst er lik bufferedreader.readline. Det finnes andre måter å lage den løkken her på, men ja, her vil vi lese fra denne input-streamen, som er konsolen vår, og legge det i denne stringen, og så kan vi etterpå skrive denne stringen til fila. Så vi har filobjektet vårt. Dette filobjektet har en metode som heter write. Vi kan jo se kjapt på den metoden også. Den tar en string, den tar en char array,
og kan også si noe offset og lengde, hvis vi ønsker det. Men nå skal vi skrive hele den teksten. Sånn. For at den her skal kunne lese inn, så... Nei, ikke skulle jeg putt... Så er det greit å gi en indikasjon på at vi skal lese inn noe her. Så vi skriver systemat print og kolon. Og deretter vil jeg skrive data. Det den her tar da, er det jeg skriver etter denne systemat printl. Så vi skriver ut kolon, så leser jeg det som er skrevet. Når man trykker enter, så vil det skje. Den blir lagt inn i den her, og vi skriver det til fil. Så vi kan prøve å kjøre det her nå, så ser vi hva som skjer. Dette er min nye dagbok. Hei, dagboken. Med en gang jeg startet programmet nå, så fikk jeg en novelletekstfil her, som er i bunnen av prosjektet mitt. Jeg ønsker ikke si mer i dag. Avslutt. Og da, når jeg skriver avslutt, så sluttet den while-løkka jeg hadde, og avslutningen fikk. Vi har nå ikke skrevet noe til fil. Fordi, hva da? Jo. Er det noen som kan tenke seg hvorfor jeg ikke har fått skrevet noe til fil? Fordi den faktisk ikke skjer i det tilfellet her, fordi vi driver appender, og vi skulle kanskje appende og ikke skrive, men jeg tror begge deler vil funke. Før vi lukker denne filskrivet. Så jeg gjør det nå i tryen, men så kan vi se på alternativ etterpå. Test. Skrive min novelle. Avslutt. Forhåpentligvis nå, så får vi skrevet den til fil. Og denne novella. Nå ser vi at det er litt upraktisk å skrive den linja med tekst, når den ikke har med linjeskift. Så vi må potensielt legge til det også, hvis vi ønsker linjeskift i det vi skriver. Oi. Avslutt. Da ser vi at det vi skriver blir skrevet appenda. Og nå får vi også på hver linje. Det er vel ikke blitt sendt til fila, som dere noen skrev, det er helt korrekt. Det er fordi jeg ikke hadde closed. Så vi må alltid avslutte den filkoblingen vi har, for å potensielt skrive til fil. Men hvis noe skjer feil her nå, så vil vi jo kanskje være i den løkka, og så får vi en exception av en lang grunn, og så vil patchen bli kjørt. Da vil vi ikke få lukka denne filtilkoblingen vi har, og da ikke skrevet noe til fil. En måte å håndtere det på, er å bruke finally. Så skal vi se på et siste alternativ til det. Så uavhengig om det skjer en feil eller ikke, så ønsker jeg å lukke denne filstrømmen. Og det gjelder også buffer-readeren vår. Potensielt. Jeg vet ikke hvorfor jeg får feil på det, fordi den igjen kan gi en IOE exception. Ja. Men nå har jeg ikke tilgang til filskriver-objektet, vi kan fokusere på den først. Fordi at den nå opprettes inne i try-blokka. Så en måte å gjøre det på, er å opprette objektet først. I den verdi inne i try-blokka.
Og deretter kan vi skrive. Eller deretter kan vi lukke den. Vi må kanskje også sjekke om den ikke er lik null. Eller innstille seg på utsiden. Ja, for det kan vi gjøre. Vi får en sånn... Vent da. Skal vi gjøre det her korrekt? For hvis vi gjør sånn, så trenger vi en try-catch. Så vi ser fort at vi får et... vi fokuserer på filskriv. At vi får et problem her. Fordi vi får litt sånn høne-egge-prinsipp. For hvis vi oppretter FileWriter utenfor try-catchen, så kan den konstruktøren i seg selv kaste en exception, så vi må ha den inni try-catchen. Men når vi har den inni try-catchen, så har vi ikke tilgang til objektet inni finally. Så det kommer an på hvilket scope vi er i, helt riktig. Og dette finnes det en løsning på, som gjør at vi automatisk får lukka slike oppretter. Det finnes måter å gjøre det på, og få den lukka her likevel, ved å opprette den på utsida og ha litt referanser på korrekt sted og i korrekt scope. Men vi kan gå til løsninger for det. Men dere ser fort at det, ja, vi får et litt høne-egge problematikk her. Men vi ønsker alltid å lukke ting når vi har gjort det ferdig. Så try kom i Java 9, tror jeg kanskje, med noe som heter try with resources. Så hvis vi lager en parentes her for try-catchen, så kan vi opprette FileWriter-objektet inni parentesene til try. Det som den da vil gjøre automatisk for oss, er å lukke alle oppkoblinger, alle resources vi oppretter her, automagisk. Det er ganske kult. Så vi kan gjøre det både for FileWriter, men også Buffered Reader. Og da slipper vi den finally-biten. Det kan godt hende at vi ønsker å gjøre ting inni finally likevel. Hvis vi for eksempel har oppkoblingen ferdig av en eller annen grunn, og vi får inn en FileWriter til denne metoden, eller et eller annet sånt. Men hvis vi oppretter å gjøre ting direkte her, så kan vi bruke en try with resources, som sier at vi oppretter disse to objektene, og så vil jeg ha de automatisk lukka, selv om det skjer noe feil. Så i det tilfellet her, så eliminerer vi også try-blokka. Vi kan teste en siste gang at det her funker som det skal. Vi kan jo slette det som er i novella vår. Og så skriver vi til fil igjen. Hei. Dette skrives til fil. En og en linje. Bra. Avslutt. Når jeg skriver avslutt. Ja, for nå endrer jeg mens jeg hadde den åpen. Så jeg tullet det til, for jeg editerer fila to steder. Sånn. Siste test. Dette bør fungere. Så ble det sikkert feil. Jeg skulle tatt den som var på fil. Ikke loadet den fra memory. Nå får vi også med avslutt. Det kunne vi også lagt til håndtering for at vi ikke skulle få med, så klart. Men vi lar det være. Så har vi sett enkelt på hvordan vi kan få input fra konsolen. Vi har laget en buffered reader. Og vi har sett på hvordan vi relativt enkelt kan skrive til fil med FileWriter. Automagisk. Det er fint ord.